en ting jeg fant på YouTube en gang for en stund siden. Det består av en lighter. Som du kapper I to. Og inne I hulrommet så har du plass til å putte bomull for eksempel. Eller annet opptenningsmateriale. Jeg bruker bomull med litt vaselin på. Som man putter inn I. Ja, da skal vi se på hva vi skal lage en sånn lightertenner. Den her har jeg vist frem tidligere, og jeg har brukt den ute. Så nå skal vi vise dere hva som gjør det. Her den ferdig laget. Hvis du ser her, så jeg fjernet den. Kan sammenligne med en hel en. Fjernet metallkappa rundt her, det dekselet. Og jeg fjernet der ventilen som slipper ut gass. Det for å få fjernet ventilen for å få litt mer slag på den. Så jeg får større gnist. Og fjernet kappa for å få utnyttet gnisten mest mulig inn i bomullsdotten som jeg ønsket. I tillegg så har jeg bare et høl der for å ha gjennom en snor, så jeg kan henge den på et eller annet. Vi ser bak her, så en sammenligning med en vanlig en, sånn kapp også, ser du. Og du får da to hullrom her. Jeg trenger ikke å vise at jeg skjærer av den her. Jeg har ikke tenkt å lage den ny enn nå, så det greit å ha en lighter liggende. Så vi bruker bare opp at den her. Det ikke noe hokus pokus det som utført her, så det klarer du. Vi begynner fra der den skal fylle på, og tette og ordne der. Ok, da trenger jeg en avbiter. Ståltråd. Bomullsdotter. Her trenger jeg to. En til hvert rom. Og vi trenger også vaselin. Jeg starter med å kappe to 10 cm biter av ståltråden, sånn cirka. Så ser jeg på ene rommet litt mindre, så jeg tror ikke jeg bruker den hele enden der. Sånn. Tar det vaselin, bomullsdotten. Skupe opp vaselin. Pass på å ikke ha på alt for mye, for da blir det veldig vanskelig å få fyr på den. Det har vært litt mye, men da kan du bare ta en tørr igjen, og så overføres mye av vaselin til den. Så tar jeg ståltråden, cirka på midten. Snurre fast. Klipp av enden. Nå har jeg en dot sånn at tenner igjen, så kan jeg flytte den I bålet inn dit jeg vil ha det. Så det fungerer på to. Det to misjoner I ståltråden. For det første så får du den lett ut her. Du slipper å begynne med en kvist eller noe, pirker du ut. Du bare drar ut hele dritten. Og for det andre så kan du holde den som en fyrstikk og sette fyr på det du skal. For å stappe den ned så bruker jeg et lite skrujern. Da det bare begynner å stoppe. Denne her har jeg brukt flere ganger, så jeg gjorde det, vet ikke, kanskje borti tiende gangen at jeg fyller I ny bomull på den her. Så den godt brukt. Men det gjør ingenting. Bare opp så hvis du begynner å lage det her fra en tom lighter du har liggende, så bare tenk på om det har vært mye brukt, for det veldig viktig at du har igjen noe av den der flinten under hjulet, slik at du ikke går tom for gnist da når du først driver på. Ser du nå, så har jeg stappet den litt nedi, så har jeg hatt en 4-5 mm på toppen. Og så tørker jeg bort den ekstra vaselin
som blir i toppen her. Grunnen til at jeg har hatt det her, for at jeg vil ønske å gjøre den vanntett. Så da fyller jeg her med stearin for at det er stearinlys. Og ved å fylle den her da, så vil du da unngå at det kommer vann inn her og blander seg med bomullen. Så da blir den vanntett. Da vi ferdig med igjen. Jeg tar og bøyer den en gang til, stort sånn, og lager en løkke. Sånn. Klipp av. Da har jeg en løkke som jeg kan ta i for å dra opp den her. Nå skal jeg lage en til. Og så kommer jeg tilbake når det er gjort. Sånn. Da er det ferdig. Jeg satt i to bomullsdotter. Jeg måtte ta av litt mer bomull av den siste også. Jeg fikk ikke ned en hel dot. Så det kan lønne seg å begynne med litt lite, og hvis det blir veldig mye hullrom, så kan du bare fylle etter med ren bomull. Det blir innsatt med vaseline når du presser sammen. Sånn. Da er vi klar for å gjøre den vanntett. Da bruker jeg et helt vanlig julelys. Bøyer seg litt. Så drøpper jeg opp igjen, prøver å få fylt opp i alle krikker og krukker. Sånn at vi ikke lager noe rom for vattnet å komme ned i. Så skal det her få samle nå, skal få stå og tørke litt. For å gjøre det vanntett på toppen, så bruker jeg en vanlig engangsvaske av vinyl-type. For vinyl, det kan du ta av og rives inn sånn der. Har du en handske som er laget av sånn latex, så er det veldig, veldig vanskelig. Den er veldig tøyelig, og du må sitte og rive. Når jeg kaller vinterfingre, så ser jeg en fordel i å ha noe du kan åpne fort og enkelt. Og slipper det å rote og slite med. Og her lighteren. Så stor. Så tror jeg kanskje at lillefingeren er stor nok. Nå tar jeg bare en saks. Klipper av den fingeren. Nå sitter jeg med en sånn pose som skal tre over. Nå er det begynt å stivne. Da tar jeg og bøyer ned de der krokene her. Sånn. Og så legger jeg en tape rundt. Så når jeg skal ta ut den, åpner jeg tapen til en av dem kommer synlig. Så drar jeg etter den, så har jeg på tapen igjen. Da har jeg fortsatt en igjen til senere. Her er vanlig isolasjonsteip, eller elektrikerteip om du vil. Du kan bruke ducktape-strimler hvis du vil det, men denne teipen skal jo tas av igjen, så det er veldig greit at det er en enkel og grei teip. Sånn, her er en runde ned der seg med teip. Og så, denne teipen ønsker jeg å ta av. Derfor tar jeg og lager en sånn flik. Igjen. Jeg bretter inn 5 mm på enden her, så det blir lim mot lim. Da blir det en flik som det går an å få tak i, fortsatt med kalde fingre. Så er det en mulighet å få tak i, for å åpne. Vi trener posen over høyet her. Trever den der nedover. Sånn så der. Jeg ønsker å ha en tråd gjennom her. Snøre. For å kunne henge den på knippet mitt med resten av utstyret. Sånn. Da er den veldig enkel og grei knutte. Sånn.
trer vi skiten her ut på. Ja. Og for at det her, du skal få skjegle den her ordentlig, så bruker jeg en tappekniv. Så skjærer jeg den. Jeg prøver å gjøre det mest mulig synlig. Skjærer den av. Sånn. Ser du her? Den går bare litt ned. Så tar jeg en ny tape rundt der, men pass på ikke tape over den nederste der. Men sånn at det blir en liten oransje stripe rundt her, da er det godt nok. Da er den så godt som helt vanntett. Denne tapen trenger du ikke å ta opp igjen, så denne her lager jeg ikke noen flik på. Jeg klemmer bare inn igjen. For når jeg vil ta dette her nå, vi tar i bruk denne her. Så tar jeg i den vinylen her, og bare river den av, og så er ripeflata det fremme. Så åpner jeg fliken her, tar av den, og napper ut ene bomullsdotten, og viker ut den litt, holder foran, kjører på den 2-3 runder, og så tar den fyr. Det fungerer utrolig fint, og en sånn bomullsdott som det der, den brenner lett i borti et minutt. Så selv med rå næver eller rå grankvister, så får du fyr til slutt, altså. Den brenner bra med god flamme og god varme. Så det er en genial liten sak. Du kan jo ta med overalt. Den er jo liten, og den virker uansett. Den lighteren her, den blir kaldt nok, så får du ikke fyr med her. Gassen nekter å antenne. Fordi du får den ikke, jeg vet ikke om den ikke kommer i gassform eller hva det er som gjør det, men det fungerer i hvert fall utrolig dårlig når det blir for kaldt. Så da er lighteren verdiløs. Samtidig så har du en lighter liggende i lomma, så er det fort gjort at den kan tømme seg, fordi at den ligger og klemmer og får trykk ut. Så en lighter i seg selv er aldri noe sikkerhet. Den her får du fyr med om det er 50 minus eller 50 pluss, det spiller ingen rolle. Og den tåler å bli duppet i vatten, så det er heller ikke noe problem.